Hallo sammen og hjertelig velkommen til en helt ny video. I dag skal jeg på SpilleExpo, så da ses vi der. Da vi i Lillestrøm. Yes. Du klar for SpilleExpo? Ja, blir bra det. Vi klarte det, bra. Ja, altså. Embla, hvem du igjen? Harry Potter! Hvorfor kledde ikke du deg ut som Shrek? Du som er så oppe. Det gjorde jeg i går! Det gjorde jeg i går! Jeg gikk som du Shrek gjorde det? I går! Oh yeah! Fortsatt lav? Hæ? Så er jeg fortsatt lav? Nei, jeg sa jo det. Nei da! Det er nok! Oi, oi, oi! Nå ble det litt mye... Se her da! Ja. Det var i hvert fall kleint. Hei, du... Hei, alle følgerne til Soda. Han som lagde banneren dine, ja. Ja, jeg... Filmer du 4K? Nei, nå filmer jeg 1080-60. 1080-70? 1080-70, ja. Holder fokusen med? Nei. Jeg må sette på manuell. Faen. Ladies and gentlemen... Du challenger kameraet mitt i 35.000, ja faen! Challenges! Jeg klarer det! Fortnite dance! Nei, det kan jeg ikke. Nikolai? Ja? Er du glad i Fortnite? Nei! Kan du lage en Fortnite-dans? Jeg kan lage en ny igjen! Helt sikkert. Hvor mange er du på zoomen? Men ingen kan sammenligne. Ok, jeg skal se. Ser du bare den nå? Nei, nei, du er bedre enn meg, ja. Hei, Jan Emil. Det er ikke hyggelig å se deg. Det er leit, ja. Right, så nå skal vi opp hvor alle skapene er, fordi jeg skal hente, droner. Skal vi få noen sikre droneshot? Hei. Så snill jeg er. Kommer du ut? Takk, Saibi, for at du filmer meg som filmer. Ja. Emil, hva skulle vi nå igjen? Spise pizza! Hei, Nikolas! Klarer vi handshake? Hei, hey, Nikolas! Du kom hele veien fra Lofoten. Bare for å gå hit. Og treffe meg. Altså, bruker dere meg bare for å få visninger her, altså? Subscribe for meg! Hadde jeg hatt en Fortnite-kanal, så kanskje. Men det har jeg heldigvis ikke. Jeg måler meg så langt unna Fortnite som mulig. Emil spiller veldig mye Fortnite. Hun er veldig god til å bygge. Jeg er veldig dårlig til å bygge i Fortnite. Jeg er mer sånn danser i Fortnite. Du skal ordentlig greit. Vet du hva? Jeg skal lage en edition på den SpillExpo-vloggen som heter Kleine Handshakes. Det er noe. Hei! Nice. Der vet du. Det var egentlig litt nice da. Vi klarte det faktisk. Det er det verste. Hvordan når du 1000 subs egentlig? Aldri i livet. Aldri i livet. Så nå skal vi på Lazerworld i dag. Vi venter bare på køen, så jeg kommer til å filme i hvert fall sånn der time og stas å kjøre. Jeg kommer ikke til å få filmet noe mens vi holder på med Lazerworld akkurat da. Men vi får se hva vi får filmet. Da er vi ferdig nå på Lazerworld. Hvordan synes du det gikk? Første runden gikk bra, andre runden gikk ikke så bra. Nei, altså... Henning, hva ble scoren på siste runden? 7000-5000. Og... Ja, vel, vi tappte. Men i hvert fall, jeg er jævlig varm, så det kan jo at jeg går ut og tar enda flere droneshots. Men vi får bare se hva som skjer. Se hva som skjer! Alright, så i stedet for at jeg skal fly droner ut nå, så skal... Hva er det du skal gjøre nå? Skal vi fly litt med dronen min her inne? Ikke si noe til noen. Nei, de kommer i hvert fall ikke til å høre. Nei, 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 nei. Nei, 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 nei. Vi bare gjør det. Ok, ta den her. Ja. Ok, er dere klare? Ja, nå er vi klare. Hei! Det ble litt kjøligere nå. Det ble litt ærligere nå, ja. Sånn monitor.
Du ser også. Skal vi se. Kan du ta og se litt lenger den andre veien, så vi ser hva som skjer på SpillExpo? Unnskyld! Unnskyld! Ja, frim på pizzaen. Oi. Velter alt her! Søren! Der er, vet du. Det har vi. Det perfekte SpillExpo-spillet. Det gikk jo greit det da. Ja, ja, ja. Alright, så det var det fra SpillExpo for i år. Jeg kommer til å ta opp litt mer på toget, men ja. Rakk det. Der er det jævlig masse. Ja. Vi snakkes. Vi ses snart igjen. Vi må finne på det snart. Ok, så jeg lagde ikke noe outro på denne her, så jeg tenkte jeg kunne gjøre det nå når jeg sitter her og redigerer videoen. Men jeg vil bare si sånn først og fremst at jeg beklager for at jeg ikke har lastet opp nå på over en måned. Det var egentlig ikke meningen at det skulle skje igjen. Nå kommer videoer til å komme enten på lørdag eller søndager. Det kan hende at det kommer noen videoer i løpet av uka, det kan jeg ikke love. Så ta klikk på det bjelle-ikonet så du vet faktisk når jeg laster opp. Da kan det være muligheten til å være først ute. Og fra med nå så kommer jeg til å feste hver eneste nye kommentar som er på videoen. Så da lønner det seg å være først ute hvis du vil være den første kommentaren som kommer opp med en gang du ser på videoen. Men det er egentlig det. Jeg skal gå tilbake til å nyte dette fine akvariumet her i 3 timer til. Jeg kommer til å nyte meg med det. Dere kan klikke på en av de videoene her. Det er flere videoer her å se fra. Her har du, jeg vet ikke hvilken side det er på, men i hvert fall du finner noen vlogs her. Og så finner du sikkert noen challenge-videoer. Og så har jeg til og med linken til kanalen min her, så du kan abonnere hvis du er ny. Og som sagt, klikk på bjella! Uansett. Takk for at du så på, jeg håper du likte denne videoen her, og jeg gikk ikke glemme å klikke på bjella. Ha det bra!